vinter eller sommer. Kjærlighet så sann som det kan bli. Dere to krangler hele tiden. Det var en gang faktisk. Jeg kom på det nå. Det var den gang du skulle til kusina di. Det var ikke noe, da var ikke noe. Nei. Ja. Det startet vel med vin. Med vin? Med vin. Vi skulle ta med oss en flaske til hennes kusine en kveld. Min kusine, hun kokken, skikkelig gourmet. Jeg tar min yndlingskabernet. Han hakke peil, så jeg sa da, elskling, din vin. Min vin? Din vin. Vi spiser breiflab, så elskling, vi kan ikke ha rødt. Hva med en risling, for rødt til kjøtt? Elskling, jeg har da aldri likt risling. Når har du noen gang sett meg med risling? Aldri, men kan du høre på meg? Rødvin til fisk, hva det med deg? Greit, jeg tar med rødt, du tar med hvitt. Da blir jeg fortsatt full, og du får rett. Greit, greit, greit. Ta meg på den jeg for den jeg for den jeg og hvis du deg litt, så bør du Så si meg, hun må være gal. Du vet intet om galskap til du klatrer i hår mens du sakte forstår hvor absurd det hun synger dette her. Ah, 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 ah. Hjerte, sorg, lidelse, helt unikt vær især. Jeg vil dra tilbake på kall. Skulle ha tatt flere bilder. Ja. Men hvis jeg dro tilbake på college, tenk for en taper jeg ble. På bakerste rad og tenkt, oh my god. Det så mye.